Hallo til alle som ser på, mitt navn er Fredrik eller Norovin, og hjertelig velkommen til min kanal, eller hjertelig velkommen tilbake til min kanal, hvis du allerede er abonnent på kanalen min. Vet du, jeg spurte dere på Snapchat og på Instagram, jeg heter Norovin med 0 på Snapchat og på Instagram, så har du ikke følt deg der, så går du glipp av veldig mye kult altså. Du gjør det, så jeg anbefaler deg på det sterkeste å følge meg på Instagram og legge meg til på Snapchat. For jeg spurte dere om dere hadde noen utfordringer dere ønsket å se meg utføre på kanalen. Og da fikk jeg inn en veldig god utfordring som hørtes ganske spennende ut. Den hørtes ganske kul ut. Og det er nemlig, når du dreper en motstander, så må du ta hans våpen. Og sånn må du liksom fortsette gjennom hele matchen. Og om du ikke har gjort det allerede, setter jeg veldig stor pris på om du kunne ha lagt deg en stor tommel opp på grunn av her, så har jeg blitt kjempeglad. Hjertelig velkommen tilbake til en ny utfordringsvideo. Fy flate, så artig det er å ha en ny utfordring. Det digger jeg. Skal vi se, vær still. Det var ikke en shotgun, men det var i hvert fall en AR. Skal vi se nå, skal vi bare ta og springe og ta han her opp allerede med en gang. Vær still, så du har noen våpen da. Det er noe bedre i hvert fall. Det hadde du ikke. Alt jeg kan gjøre er å basically swap ut det med den der. Sin utfordring her, som dere så på introen, går ut på at når jeg er etter person, så må jeg ta hans våpen uansett på hva det er. Men vi har et skjold. Det er kjempebra. MP5. Nei, jeg trenger ikke MP5. Og bang. Oi, og du har Deagle. Har du noe bedre enn Deagle, eller? Det har du ikke. Kjenner enda den her også. Jeg må plukke deg opp våpenet ditt. Sånn. Der. Blå burst da. Blå burst da. Yes, herlig. Fy flate. Jeg kaster meg den der. Sånn. Da må jeg bruke den, for det var den der hadde. Den vil jeg gjerne ikke ha. Skal vi se. Impact grenades. Det fikk jeg fra... Nei, det plukket jeg opp selv da. Det fikk jeg ikke fra den andre. Sånn kan jeg faktisk da. Oi. Sånn, jeg prøver å plukke her. Ok, supert! Jeg fikk det. Nydelig. Herregud, god dårlig. Ok, jeg har ikke spilt noe i dag. Da må jeg kaste rammen der, da tar jeg. Plukke opp den her. Fy flate, for en dum utfordring, Fredrik. Hæ? For en dum utfordring. Du snakker for det, ok. Herregud. Du har ikke shotgun, mener brorsan. Du har ikke shotgun engang. Ok, hva var han hadde egentlig? Han hadde sikkert bare den der. Æsj, altså. Den der er tett. Den der er virkelig tett. Ja, da får jeg i hvert fall nøye meg med den her da. Siden det var det han hadde. Hva er den kissen her da? Den her har plukket opp 8 tingene hennes. Medkit, den har vært en damel. Siden det går jo på våpenet. Altså, det går jo ikke på meds liksom. Det går jo ikke på materiale meds. Hvis jeg finner en shotgun da, derimot, kan jeg ta og bruke den i stedet for. Vær så snill da. Det er faktisk en smart det. Så ser jeg den her. For jeg har ikke drept noen personer med den her. Men jeg fant den. Sånn går det. Nå skal jeg forvirre av utfordringen, kanskje. Jeg vet ikke. Jeg synes i alle fall at jeg digger utfordringen. Det er en artig utfordring. Shotgun, shotgun, shotgun. Det var ikke shotgun her, da. Ikke heller. Søren, ass. Skulle jeg hatt en shotgun, ass, brorsan? Det vet du. Yes. Da fant vi shotgun. Sweet. Og så er flere folk borte her, vet du. Herlig. For en bra start. For en knallbra start. Der har vi en person. Nei. Sweet, vi tok igjen. Det som er dritt der nå, det er jo at jeg har egentlig ganske bra loadout nå, så jeg bør ikke ta drept noen. Jetpack kompisen her da. Nei, han er min gun, kødda. Ja, jeg bare tar her da. Ta det, og så må vi ta en... Æsj, en grå AR. Æsj, og en min gun. Men litt mer skjold, vet du, det er jeg veldig takknemlig for. Det er jeg super takknemlig for at jeg får. Litt mer skjold kan jeg ta, og så kjører vi på bare med å bruke medkittet med en gang 60 opp, liksom. Altså, vi kan ikke være en heftig kriger hvis vi ikke har nok skjold eller nok HP. Jeg har ikke så veldig lyst til å egentlig nære meg inn der, egentlig. Litt usikker på hva jeg kan forvente meg. Skal vi se. Han står og går, altså. Går han opp, eller går han ned, mitt største spørsmål. Skal vi se. Jeg bare bygger meg opp her, da. Jeg følger stormen, skulle du si. Her har vi en, der har vi en, vet du. Oi!
Hvor er svarteste kom du fra? Alright. Åh, du hadde skala. Du hadde skala. Åh, digg. Du hadde jo ganske bra lovet, kompis. Åh, fytti steke. Nice. Dette kan jeg like, vet du. Dette kan jeg like. Æsj, hvor er det jeg spiller? Jeg spiller utrolig dårlig. Skal vi se nå? Ta bare en bitteliten titt. Se om han er en kompis min her. Kompis. Hører han som går inn her. Der, vet du. Ah, sweet. Ei! Der var det drop, vet du. Der var det drop. En der så jeg ikke kom, ass. Jeg forventet meg ikke at den der kom. Æsj, men nå må jeg kaste fra meg den der, da. Nå må jeg kaste fra meg absolutt alt. Ta den der, den, han har den, han har den. Kanskje våpen av den gro og her. Den der er ikke morsom, ass. Her. Ok, ja, ja, tilbake. Back in business for å si det sånn her. Skal vi se. Oi, her er folk, her er folk. Huh, bygget seg nettopp opp her nå. Skal vi se. Artet vi får impacten din, så. Det digger jeg. Det er ferskt, kompis. Det er ferskt. Hey, sweet. Ha medkit også. Nydelig. Litt dritt at vi døva der, da. Nei, men litt at vi døva. Det var ikke det jeg skulle si. Litt trist at vi mistet så mye liv, mener jeg å si. Så, men. Jeg er jo faktisk superglad for at han hadde medkit, da. For det er jo faktisk det jeg trenger. Han har faktisk to også. Oi, oi. Han her hadde ganske mye, faktisk ganske mye greit å ha og bruk. Come on, come on, come on. Let's go. Der, vet du. Ok, bytte ut den der. Skal jeg kaste ut ingen som ikke er mitt. Det er den der. Han hadde det av den. Han også... Ja, det var stort sett det han hadde. Æsj. Bomma, masse bra på skruene der da. Ikke nice. Ikke kult. Ok, i stedet for øverst til høyre, så kan han heller nederst til venstre. Blir ikke imponert over den der episke skaden, eller episke... hva heter den? EA-en? Jeg tror den er ikke episk da, men den er jo... hva skal jeg si, hva skal jeg si, hva skal jeg si? Jeg får jo helt jenter på dag. Blir ikke så veldig imponert over den her, altså, den her scoped EA-en. Det blir ikke det. Kaster vi av oss det. Skal vi se, sweet, du hadde ta det der. Du hadde... Tilbake til en grå arena, og så har vi en pump shotgun. Ok. Ok. Åh, da tenkte vi i hvert fall da, kompis. Du hadde den i hvert fall da. Ok, ja. Fin loadout. Greit. Eller, det her er jo ikke fint i det hele tatt, egentlig, for å være ærlig. Men, det er brukbart. Det kan sies. Det er brukbart. Nå spiller jeg som en skikkelig potet også, så jeg kan liksom ikke si så veldig mye på det. Men vi får bare ta og komme oss inn mot biten. Det tenker jeg er det lureste vi kan ta og gjøre nå. Spesielt med det her at det er en grå AR, så er liksom det skader ikke like mye som en vanlig grønn AR eller blå AR eller noe videre. Det som skader masse er noe, henter meg for mye og pumpa. Så da må vi ta og spille denne defensiv, tenker jeg. Det tenker jeg er veldig, veldig lurt og veldig, veldig strategisk at du gjør. Det er liksom når adrenaline pumper. Det er liksom når du kjenner at intensiteten bare strømmer på og bare tar fatt i nervene. Da har du, vet du. Da har du en morsom og bra Fortnite-kamp. Og du lærer mye på det også. Altså, du gjør det. Vil ikke si at gameplayet mitt i dag var så veldig imponerende. Ja, ja, ja. Gritt det der, så. Gritt, det er ikke kumpis, jeg. Egentlig så vil jeg dra her, for jeg får lovgrann. Men så fort at jeg får bare komme opp hit nå, skal vi se. Åh, hurry, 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 hurry! Hurry, curry! Der, da. Nå snakker vi. Nå får vi pushen i trening også. Han er faktisk en... Ok. Ja,
Æsj, vi traff henne. Vi fikk et fint skudd på henne. Det skal sies, vi gjorde det. Vi traff et veldig fint skudd på henne. Nå ble det min oppgave å faktisk da, å følge etter den fyren her. Og så lager han seg en base. Legit. Og så lager han seg en base. Ah, du traff ikke noe som helst da. Oi, oi, oi. Hvor mye skudd har du? Åh! Fytti katta! Jetpack, ass! Jetpack! Det er skummelt. Altså, helt ærlig, jeg var så godt som ferdig der. Så jeg skjønner ikke, altså, men jeg spiller så dårlig. Altså, jeg bruker ikke å spille sånn her. Nå går ikke jeg, altså, jeg skal ikke klage på det heller. Altså, nå slutter jeg. Alright. Han har hatt jo hakket bedre lov til at jeg er der igjen, da. Og det er jo sjukt digg. 999, ok. Nice. Fikk en veldig, veldig fin skudd, altså. Han gjorde det. Da traff jeg noen ganger, og det traff ikke så mye, men... vi fikk ta den ut. Kjempebra. Ikke vittes at jeg gjør det der heller, for jeg har ikke noe mer... I do not have space for more materials, and I don't need more space for it either. Skulle gjerne ønske jeg hadde det, men... I don't. Noe for noe annet. Ja. Vet ikke hva dere var for noe, sikkert det er en virkelig challenge, men det er morsomt. Nei. Det er fint den der, altså. Nei, det var vanskelig å treffe han der, da. Men hei! Sjekk hva som vant, da. Jeg fikk ikke engang med meg. Legit, jeg fikk ikke engang med meg at jeg var siste spilleren igjen. En utfordring. Første matchen. Jeg vant. 12 kills. 12 dårlige kills. Jeg håper virkelig at du digget videoen her. Hvis du gjør det, jeg er faktisk ganske overrasket, faktisk. For å være helt ærlig, så er jeg faktisk super overrasket. Jeg tenkte, for jeg så jo at han bygde seg inn der, ikke sant? Så hadde han en liten sånn pocket der, så tenkte jeg faktisk å bruke granatfløsjen. Jeg bare peppret så mange kula inn granater som jeg bare kunne, for å bare eksplodere den. Men, ja, jeg fikk ikke med meg at jeg siste spillet heller. Men det var kjempekult. Jeg digger det. Så, hvis du likte den, så gjerne legge en stor tommel opp, gjerne legge en kommentar. Og gjerne abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det før, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Ha det bra.